Baby beef, steak, bearnaise beef. Jeg skal ta en pepper beef, den er så jævla god. Ja, en pepper beef også. Pepper beef. Pepper beef. Ja, pepper beef. No blod, eh? No blod. Medium. Pommes frites, eh? Jeg skal ha cremette. Pommes frites, eh? Ja. Cola, cola, cola. Cola, ja. Red wine. Red wine. Red wine. Yeah. On the house. You color wine. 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 Half liter? Color. Yes, can try that. Half liter. Yeah. Two cola, two... Big mouth, yeah. Yeah, half me was fine. Bob, pepper beef. Pepper steak. Italiano pepper steak. Du bryr deg ekkel i den altså. Medium steak. Hva sier du, gutten? Det var ikke medium, ja. Jeg var jompa med maten. Jeg jompa. Storingen, jeg fikk også mat, ja. Sorry. Ja, det er Sandro. Ja, det var fin mat for meg. Ja, det var jernstek. Det var lite salat. Ja, hva er det? Det er en god i forhold til klokka. Vikingskipet Sankt Sigvard og Oseberg er gått ned i Middelhavet 6 av... Har du ikke strat, ja? Nei, men jeg har feil by, herregud. Det er fra gamle kjømesteder, det var egen gate. Narvik gate.